Dette jo en ideelt sted hvor det lite folk, lite trafikk og lite rystelser I bakken naturlig. De rystelsene som måles her, de skal være helt sikre på at det korrekte, så det kryptering på dataene og alarmer på dørene. Og I tillegg til det så det krav om at disse dataene, når de registreres her på Løten, så blir de sendt til prøvestadsavtalens datacenter I Wien, og de skal ankomme der senest 5 minutter etter at målingen gjort her. Her vi på sentralbygget, og det jo her vi samler inn alle dataene våre. Som seismolog så jobber vi med å analysere og se på data fra seismiske stasjoner. Og det vi spesielt ser etter jo om det signaler fra eventuelle prøvesprengninger av atomvåpen. Det vårt primære oppgave. Dette veldig viktig fordi vi en del av en internasjonal globalt nettverk av målstasjoner som bidrar til å verifisere om det har skjedd en prøvesprengning av atomvåpen. I tillegg så en viktig målstasjon for både jordskjelv og andre hendelser da. Da vi inne I en av Norsars mange instrumentbunkere, og her nede I denne bunkeren her, så har vi plassert de faktiske instrumentene, både forskningsinstrumenter og instrumenter til prøvestansavtalen. Prøvestansavtalen det en global organisasjon som overvåker og verifiserer prøvesprengninger av atomvåpen. Grunnen til at vi har etablert dette anlegget her på Løten jo at Norge ligger på en veldig solid geologi, som registrerer tydelige signaler som kommer fra de østlige landene, fra tidligere Sovjetunionen, Russland, Kina, India. Så det vi ser her nede, det rett og slett det faktiske seismometeret, den store grå boksen, som måler rett og slett rystelser I jorda. Her har vi boret oss ned og sprengt oss ned på grunnfjell. Støpte en såle, så vi har veldig god kontakt med fjell, og det gjør at vi får gode avlesninger. Når Nordkorea sprenger en atombombe, så tar det cirka 10 minutter fra den bølgen som den eksplosjonen skaper, går gjennom jorda og til Norge, og går over dette området. Etter det så tar det cirka 30-40 sekunder, og da går alarmen på Kjeller, og forskerne våre spretter opp og ser på disse signalene. 2017 var urovekkende, vil jeg si. Det var jo, hadde flere år vært prøvesprengninger, og vi så store signaler på våre stasjoner, og plutselig I dag så kom det et veldig stort signal som var mye større enn de andre, og det gjorde inntrykk. Det kunne jo I noen tilfeller ha seg at noen sprengte en bombe I atmosfæren eller I havene. Så på den måten så det også etablert en teknologi med infralyd. Nede I brønnen her sitter en mikrofon, eller en lavfrekvent infralydmåler, som tar inn trykkenergi I luften. Det vi ser her inntaket til infralydmåleren vår. Og her registrerer vi da når det smeller I atmosfæren, altså lyder som under det hørbare området for mennesker, altså dyp bulder. For eksempel hvis to land I konflikt med hverandre. Og du for eksempel da får en meteor som da smeller ned I det området, så jo det noe som folk kan feiltolke. Så noe som også viktig innenfor det med prøvestanskontroll jo å kunne avkrefte for eksempel hva dette var, at det ikke var en kjernefysisk test eller noe militært, men for eksempel da en ulykke eller en meteorit eller en meteor som faller ned, og det skjer relativt ofte. Og vi har jo 9 sånne punkter rundt omkring her I området. Og I og med at disse trykkbølgene kommer til litt forskjellige tidspunkt, så kan de peile oss tilbake hvor den kilden kom fra. Helt nylig så har vi jo hatt meteorer her over Løten, så vi kunne peile at den trykkbølgen kom rett ned omtrent. Og på den måten så fant vi jo da også trolig et signal at steinen falt ned I dette området ved stasjonen vår. Vi vet hvor vi skal lete etter våren når snøen går. Rundt 1970 så ble det etablert et samarbeidsprosjekt mellom Norge og USA for å etablere denne stasjonen her på Hedmarken.
Opprinnelig var det da 132 instrumentbrønner som ble etablert, og i dag er 42 av disse fortsatt i drift, og Løten er da sentralen for de 42 som fortsatt da er i drift. Og så ble det en utvidelse av dette anlegget på 80-tallet. I 84-85 så ble hovedhuset her etablert, og da var det et forskningsprosjekt rett og slett sammen med amerikanerne for å utvikle en ny design på denne array-teknologien, som vi kaller det. Da ble det etablert et anlegg med 25 instrumenter, mye tettere inne på bygget. Da snakker vi en diameter på cirka 3 kilometer. Og den modellen som ble bygd tidlig på 80-tallet, den ble da en modell for andre stasjoner som i dag sender data til prøvestansavtalen. Selv har vi en kopi av anlegget i Karasjok, og det er lignende anlegg i Sverige og Finland og i Tyskland.